16. mai var det duket for fotballfest og ny kamp mot østsiden på Halden stadion. Trulsens menn var klare til å hevne tapet i NM-kvalifiseringen, mens Kvikk Halden ville vise bedre takter enn i forrige møte. Kvikk Halden tok kommandoen, og Christer Arnesen fikk en stor sjanse etter bare ett minutt. Fire minutter senere satte han inn 1-0 på denne måten. Arnesen var mye involvert i åpningsminuttene, men her blir han bare belønnet med gult kort og frispark imot. Østsiden fikk sin første målsjanse i kampen etter 30 minutter. Erik Faråsen vinner ballen høyt i banen og dobler ledelsen. Like før pause kunne også Lirim Rufati øket ledelsen. Bare minuttet ut i andre omgang blir Jonas Faråsen Olsen felt innenfor 16-meteren. Straffesparket setter Christer Arnesen i mål. Anders Viken slår i hjørnesparket, og helt alene står Magnus Henriksen og stanger inn 4-0. Så er Erik Faråsen igjen farlig frempå. Før østsiden reduserer etter dårlig markering i Kvikks felt. Like etter kunne gjestene kommet inn i kampen igjen da denne situasjonen gav straffespark. Men Frode Faråsen sto i veien. Så var Jonas Faråsen Olsen frempå med en stor målsjanse. Før flott forarbeid av Erik Faråsen sørget for selvmålet som fastsatte sluttresultatet til 5-1. Keeper Frode Faråsen var godt fornøyd med revansjen etter en dårlig andreomgang mot østsiden sist. Vi er et mye bedre lag i dem hvis vi holder høyt tempo, som vi gjorde og la ballen gå. Gjorde vi da. Da blir det siffra sånn, og sånn kan det bli mot mange, de fleste lagene, hvis vi holder trøkket oppe. Det var deilig. Du blir skadet i første gang. Hva er det som skjer der? Ja, litt ua matte, så jeg tråkker over, men det er stivt. Det var litt sånn, jeg er ikke helt fornøyd på det ene målet jeg slipper. Det blir litt reservert, men ja, ellers gikk det greit. Det var moro å ta en straffe mot SV1. Og tomålsskårer Christer Arnesen syntes det var en passende oppvarming til nasjonaldagen. Jo, det er alltid godt å vinne på 16. mai. Ekstra derby 5-1, det var ganske solid. Vi roter litt i andre gang der, og heldigvis redder Frode straffa, så... Men jeg sier at han skal kaste seg, eller altså man bare faller til den siden, så gikk det bra. To målskårer igjen, og masse sjanser. Hva synes du om egen innsats? Ja, greit. Det er morsomt å skåre mål, men jeg skal ha to til i hvert fall. Men det er viktig at noen andre kommer på lista her også. Nå Magnus skårer med sola i ansiktet, så da kan det se bra ut fremover.